Å vente. Er du god på å vente? Jeg slipper å svare, men jeg vet for min egen del at jeg er forferdelig dårlig på å vente. Så er det et sitat fra Charlie Chaplin, og han sier at min kone er like vakker som før. Det tar bare litt lengre tid. Han måtte vente. I Lukas 24,49 så sier skriften, «Og se, jeg sender over dere det som min far har lovt. Men dere skal bli i byen til dere blir ikledd kraft fra det høye.» Her ber Gud disiplene dra inn til byen og vente. Så heter det den som venter for å se. Men det er ikke alltid han får se det han ventet. En annen har sagt at den som venter på en anledning. En annen har sagt at den som venter på noe godt, venter forgjeves. Spørsmålet er du god på å vente? Eller må du ha det du venter på med en gang? En forfatter som heter Ronald Fangen, han skrev en gang, det å vente er nesten deilig. Det gir spenning og sammenheng. Det lenker dagene sammen og gir hele livet farge. En person som håper og lengter og venter på noe godt, viser nødvendigvis ikke en passiv holdning. Å vente er en rett kunst, og en ventetid kan gi sine egne rikdommer. Det finnes en hollandsk forfatter som heter Henry Nouwen. Han er inne på dette i en bok som på engelsk har titlen Sabbatical Journeys. Der skriver han om noen venner som var trapeskunstner. Når du har vært på sirkus og sett disse menneskene som henger helt opp under sirkusduken, som kaster seg ut fra sitt trapes og henger der, og trapesen er ikke lang nok til å nå han på den andre siden av teltduken. Men han slipper seg. I det bøylen han synes han når enden, så slipper han seg selv og kaster seg ut i en virvel. Og han må vente. Mens han henger der midt imellom alt og ingenting, så er han nødt til å vente. Han må vente på sin makker. Han kan under ingen omstendigheter gripe tak eller gripe etter sin makker før det rette øyeblikket. Hvis han ikke stoler på sin makker, at han griper tak i ham i rette øyeblikk, så går det galt. Han er nødt til å vente til alt er på plass. Det understreges fra en trapeskunstner at han må aldri under noen omstendigheter prøve å gripe etter sin makker. Flygerens jobb er kun å vente i absolutt tillit. Men han må vente akkurat til det rette øyeblikket, aldri for tidlig og aldri for sent.
hvis han ikke venter og griper øyeblikkets nåd, så ender han i sikkerhetsnett. Ut fra dette så skriver loven at det å vente er en læretid. Jo lenger vi venter, dess mer hører vi om og lærer om den vi venter på. Å vente er ikke en passiv eller statisk tilstand. Det er en tid hvor Gud arbeider med oss mens vi venter. Gud arbeider bak scenen, og der er han sterkt opptatt av å arbeide i oss og gjennom oss. Og da kan det hende at vi lærer noe om ventingens regler. Trapeskunstnerens regel gjelder også for den som venter på Gud. Vente på det rette øyeblikk. At Gud griper inn, ikke prøver å gjøre Guds jobb, men vente akkurat til det øyeblikket, og så handle. Er du i en posisjon der du har bedt Gud om hjelp, men synes det å vente er lengre enn rimelig? Da kan du gå til Bibelen og lære av troende i Bibelen. For i Salmenes bok så står det: om morgenen hører du min røst, Herre, og om morgenen legger jeg min sak frem for deg og venter. Så kan du gjerne begynne dagen med å si til Gud at du venter. Videre så kan du snakke med ham gjennom dagen, be som i en annen salme: led meg i din sannhet, og lær meg, for du er min frelses Gud. På deg venter jeg hele dagen. Og når kvelden og mørket kommer, så kan du si: vi venter på lys, og se, det er mørke. Vi venter på solskinn, og vi må ferdes i dypeste natt. Ventetid er ikke alltid en lett tid. Men profeten Jesaja skriver: fra gammel tid har jo ingen spurt eller hørt, og intet øye sett noen annen Gud enn deg gjøre slikt for dem som venter på ham. Og profeten Jeremia følger opp med å si: Herren er god mot dem som venter på ham, mot dem sjel som søker ham. Du har sikkert fått med deg at vi går inn i advent, som har sitt opphav nettopp i det å vente. Men vi venter på Herrens kom. Vi som sitter her vet jo at Jesus er kommet, og at frelsens dag er i dag. Samt at han skal komme en dag for endelig å hente sine. Så vi kan jo si at det som vi går og venter på nå, er en god ventetid. For vi trenger å søke hans frelse mens han er å finne. Og vi trenger å fortelle våre medvandrere at vi venter på hans neste komme, og den som ikke har sagt sitt ja da,
Han blir et sted hvor han kan slutte å vente. Vi kan fortelle alle at vi venter på Herrens komme, der han skal hente sine hjem til seg, hvor ventetiden er over. Ordspråkene 10:28 sier, mens du venter, de rettferdige har glede i vente, men de ugudelige går til grunne. Og da kan din bønn mens du venter være ordene fra 2. Tessalonikerbrev 3:5. Må Herren styre deres hjerter til å elske Gud og vente på Kristus med tålmodighet. Mitt ønske for oss og alle mennesker må da være, må Herren da velsigne din og min ventetid. Herre, takk for det at du har sagt at vi må vente på den rette tid. Og lik ørnen så må vi kaste oss ut når vinden kommer og tar oss, så vi kan få den oppdrift som himmelen gir. Så vi kan få og eie den glede som du har sagt at vi skal vente på. For som du har sagt i ditt ord, får Herren frigjort deg, så blir du virkelig fri. Takk for det at vi venter og stønner på den tid, da vi virkelig skal bli frie. Da ditt ord og du skal komme igjen og hente oss til de evige boliger, der tiden opphører. Og så venter tid. Men Herre, la oss arbeide så lenge en dag med å vente på ditt andre komme. I Jesu navn. Amen. Takk skal du ha, Svein Arild. Nå tar vi en fellessang igjen.